I dag har nesten hvert eneste reiseselskap og transportmiddel sin egen app. Du I Trøndelag, reiser du fra A til B. Du I Hordaland, får du skyss med skyss. Og du I Østlandsområdet, så holder du deg I rute med ruter. Så dersom du på reisen mellom byer, må du laste ned alle de forskjellige reiseappene. Og det jo ganske tungvint, ikke sant? Men nå finnes det en app som samler hele landets kollektivtilbud på ett sted, nemlig Entur. Vi lurer på om denne appen så genial og enkel som den høres ut. Hva det som gjør Entur unikt til varsel fra andre kollektivapplikasjoner? Jeg tror kanskje det som jo at vi har samlet over 60 kollektivaktører I en løsning, og hvor vi har fokus på at det skal være konkurransenøytralt. Så det skal være, hvis buss det beste for kunden, så foreslår vi det, og hvis tog det beste, foreslår vi det. At vi prøver ikke å trekke fram noe som bedre enn noe annet kunden skal få velge selv, og så viser vi det som tar kortest tid, eller det som blir minst bytter, eller det som virker best for kunden. Hva slags transportmidler det en tur fungerer for? Det fungerer for tog, lokalbusser, sånne ekspressbusser, båt, ferge, T-bane, trikk, fly. Og så har vi også alternativet med at du kan lappe på med litt taxi hvis ikke det går buss helt fram. Du kan se sykkelruter, og du kan også se hvordan det kanskje lønner seg å gå hele veien. Hvis ikke det så veldig langt, at det kanskje like effektivt å gå. Tror dere flere vil droppe bil og satse kollektivt når de blant annet takket være appen der ser hvor enkel og praktisk fremtiden faktisk kan være? Det jo hovedmålet vårt, at det har vært litt vanskelig å finne ut av om kollektiv faktisk et alternativ tidligere. Fordi at hvis du først må åpne opplandstrafikk for å sjekke bussen, og så må du sjekke om det korresponderer med tog I Vy-appen, og så må de på Avinor, og så må de på Ruter-appen. Ja. Det vanskelig å vite om du kan reise helt herfra til hytta til og med, bare med kollektivt. Sånn at jeg tenker jo at når man kan vise alt I en løsning, så kan vi jo I hvert fall prøve å hjelpe til at man skjønner at kollektivt kanskje kan være enkelt. Så vi håper jo at vi vil erstatte en del bilkjøring etter hvert da. Etter intervjuet viser Mari meg hvordan en tur fungerer. Et av tipsene hennes at man kan regulere hvor mange kilometer I timen du faktisk går I, slik at reisebeskrivelsen blir enda mer personlig og nøyaktig. Og etter å ha fått hodet pumpet fullt med teori, skal vi nå prøve å sette teoriene ut I praksis, så bli med ut da! Nå skal vi teste om appen Entur virkelig kan gjøre reisen enklere. Vi tester om den fungerer fra Oslo S til arbeidsplassen min Empo TV I Ski. Ok, da foreslår altså Entur at vi skulle ta lokaltog L2 mot Ski fra spor nummer 9, og så buss 520 mot Ytre Enebakk videre fra Ski til Industriveien. Men for å kunne få gjennomført det her, så må vi nesten bare gå, for det toget går om 2 minutter. Så da stikker vi. Og nå det bussen som gjelder. Ha det. Og nå gjenstår det bare en liten spasertur. Alt I alt syntes jeg det fungerte. Jeg kom meg fra A til Å. Den fortalte meg hvor jeg skulle og når jeg skulle, og det vel I grunnen det viktigste. Så en tur, tipp topp, tommel opp.